I en rekonstruksjon er vi vitne til arrestasjonen av Treholt på Fornebu flyplass. Han ble grepet på fersk gjerning, heter det, med 66 dokumenter som han skulle levere til Gennadij Titov i Wien. Treholt var skygget, men var ikke selv klar over det. Da han skulle gå ombord i flyet, ble han arrestert. Hei, hei. Som dere sikkert skjønte, så var den rekonstruksjonen veldig kjedelig. Det går ikke an å lage så kjedelig, men det gjør Tom Berntsen og de andre i Dagsrevyen. Når de skal lage spennende rekonstruksjoner, så lager de veldig kjedelige rekonstruksjoner. Folkens, følg med. Det som skjedde var at Arne Treholt ble pågrepet for spionasje. Og alle sier at det var så rolig og at det gikk under så lovlydige former. Her skal vi få se hva som egentlig skjedde. Vi har funnet frem til den politimannen som faktisk arresterte Arne Treholt. Mine damer og herrer, hva er det du heter? Jeg heter Tore, Tore Egum. Riktig. Du var med under selve pågripelsen av Arne Treholt. Ja, jeg var en av de som var med å pågripe Arne Treholt, ja. Var det du som satte på han håndjernene? Han ble ikke satt på noe håndjern. Han ble ikke lagt i bakken, heller? Nei. Folkens, da skal vi rett inn i Angasalen og plassere politiet der. Kom her nå. Frem hit kom du da, sammen med dine detektiver? Nei, vi var allerede på plass inne i ankomsthallen, ja. Etter at man har gått gjennom passkontroll og sikkerhetskontroll. Da er vi inne i ankomsthallen. Her satt dere. Lå dere i dekning før Treholt kom? Nei, vi satt spredd rundt omkring. Vi var fem stykker. Vi leste aviser og ventet på at flyet skulle bli rammet. Dere var fem? Vi var fem stykker, ja. Riktig. Her har vi to stykker. Der har vi en mann. Her har vi en mann til. Veldig bra, ser du ut av dette detektivene. Kan du nå plassere de omtrent sånn som dere satt? Ja, altså, våre folk så jo ikke sånn ut, men det er jo greit. Så det ikke sånn ut? Nei, vi var helt anonyme. Ja, men det er jo de gutta her nå, så de er solbrille begge to. De påtrekker seg litt for mye oppmerksomhet. Da bare ikke ha så strenge blikk, smil litt mer, så ser det litt mer rolig ut. Hvor var det de var satt? Ja, vi kan plassere en i hjørnet der, og en her borte. Da sitter Lura ned her, rolig, og leser avisen, og ser helt rolig ut. Haha, lat som ingenting da. Så hvor var du hen i bildet da? Nei, jeg satt da der borte. Da trenger vi en markør til å sitte her. Kan du, bare ta for bildets skyld, sette deg ned her? For det er veldig koselig, og så ser jeg at du er her. Hvis du setter deg ned der nå, så leser du den. Folkens, følg med. Dette her kommer til å bli skikkelig spennende, for snart er Treholt på vei inn i bygningen, og da blir jeg å kjenne kriblingen, og jeg blir bare så glad. Kom her nå. Da er vi ute ved inngangen på hele flyplassen. Og her skjedde det. Nå er jo all bagasjen kommet inn igjen, da. Den må jo ut igjen. Dette er jo bagasjen i Treholt, dette her. Kan dere, gutter, hjelpe meg å trille ut all bagasjen? Dette var de papirene Treholt hadde med seg da han kom på flyplassen. Denne, hvilken måned var det han ble arrestert? Hvor er blitt han politimann nå? Her stoppet taxien til Treholt. Treholt hadde cirka et kvarter igjen før han skulle inn i ankomsthallen for å sjekke ut der hvor han skulle levere all bagasjen sin, hvor han hadde forskjellige topphemmelige kvalifiserte papirer. Da tror jeg vi skal finne vår Treholt-mann. Mine damer og herrer, ta vel imot Benny Borg. Benny Borg som Arne Treholt. Det er dritbra. Nei, du bare si Benny, du. Det er veldig kult. Jeg synes jo du er en institusjon, så derfor så liker jeg å kalle deg Benny Borg. Hvis jeg bare sier Benny, så kan det plutselig bli Bjørn og Benny, og da prater jeg om noen helt andre svensker. Men det er dritkult. Ok, da tror jeg at du skal bare ta og trille disse tre trallene. Hvis vi kan bruke dere som tralletrillerer, så bare kom her nå, dere. Arne Treholt, kan du vente på kamerateamet? Se Treholt da, han er så ivrig, vet du, for å bli arrestert. Hvem var det som tillit disse trallene? Han hadde ingen tralle med seg. Så dette er en helt klar glipp da, fra min side? Ja, dette er absolutt en klar glipp. Ok. Kan politiet ta og bare fjerne de koffertene litt? Fordi koffertene viser seg å være helt feil i forhold til en helt riktig rekonstruksjon. Og la dette være glemt bagasje. Se, Treholt! Treholt, nå må du bare vente litt. Hallo, du blonde pikken! Kan du bare spille den piken som tok imot Arne Treholt den dagen han ble arrestert? La Arne Treholt kofferten opp dit i det han kom inn. Nei, det kan ikke jeg svare på, for jeg var ikke ute ved innsjekkingen. Jeg var inne i avgangshallen, der hvor flyplassagerene venter på flyet skal gå.
Merket du desperate trekk hos Treholt? Nei, Treholt, han oppførte seg som han skulle ut og reise, og han registrerte vi ikke noe hos det hele tatt. Men han følte seg ikke fanget når dere satte på håndjernene? Nei, som jeg har sagt tidligere, han ble ikke påsatt noen håndjern. Ikke rundt bena heller? Ikke rundt bena heller. Veldig fint. Dere har altså ikke sadistiske trekk i politiet når dere arresterer, og det veldig koselig. Pågripelsen skjedde jo ikke her. Akkurat. Dette skjedde jo ikke på Gardermoen, dette skjedde på Fornebu. Klarer vi å få det like troverdig ved å vise det her på Gardermoen? Nei, det vil ikke bli på samme måte. Hva kommer det av? Nei, årsaken er at det, når man går fra avgangshallen og inn til flyet som da er parkert ute på flyplassen, så må du gå i en lang tunnel for å komme ut på flyet. Og arrestasjonen skjedde jo da nede i tunnelen på Fornebu. Ok, da må vi kjøre tunneltrikset. Men det klarer jeg. Dette her fikser jeg. Følg med nå. Hvor mange agenter var det dere hadde inne på der som var bevepnet? Vi hadde ingen som var bevepnet. Hva skal jeg si nå? Det høres jo bare så kjedelig ut. Men vi tar nå og bevepner noen, sånn at vi lager dette her for TV, så da må vi bare ha litt skyting. Hvis du da setter deg litt ned med kamera, sånn, og så får vi da Treholt til å gå ut, sånn som han gjorde. Da bare går du ut, og så stopper du halvveis der. Der kan du stoppe. Så står du og ikke snu deg. Vi skal se deg bakfra, som en hemmelig mann. Ok, da kan bare markørene komme frem hit. Se når de kommer frem nå. De har en vanvittig måte å komme frem på. Yes. Var det omtrent sånn? Altså, du, du bak der. Sånn. Og du der omtrent. Ja, og du enda litt lengre bak. Ja, du står stille. Sånn cirka. Sånn cirka. Yes, det gikk hørt. Og så kan du skrike. Hva er det man skriker når man har revolveren sånn? Hands up! Nei, faen. Det er jo i hvert fall ikke det man skriker. Freeze, motherfucker! Hva gjorde de bakerste politimennene når den ene politimannen skrek dette? Nei, du, altså, jeg er fortsatt ikke med, for dette er helt utenom det som egentlig skjedde. Men hva var det som skjedde nå, ifølge deg? I enden av tunnelen, bak et hjørne, der står da politiinspektør Tofte og avdelingssjefen ved overvåkningsavdelingen ved Asker og Bærum politikammer. Ok, da blir du som er sekuritetsmann, da kommer du hit og er politiinspektør Tofte. Kom igjen, Benny. Nå går du frem hit. Benny Borg går hit. Og så sier vi at T-en er her. Da Arne Treholt befinner seg ca. 4 meter fra der hvor tunnelen deler seg til høyre og venstre. Så kommer da spanerne, eller de som skal pågripe, de nærmer seg da veldig raskt. Og så slutter de seg rundt Treholt. Og så presser de han til venstre i retningen ut mot da, den delen av flyplassen. Ok, da får vi alle gutta inn her til å presse seg inn til Treholt. Kom igjen nå, press dere inn til Treholt. Sånn, der har vi deg. Dere litt nærmere bak. Litt nærmere, også hun politipikken. Sånn at dere hadde, dere må sikkert mye nærmere. Sånn. Og så skal vi se, der har dere. Benny Borg er bare så morsom. Ok. Og da gikk du foran på dette tidspunktet. Da gikk jeg foran, og jeg kommer da hit. Og snur meg slik. Snur deg her. Og så blir da Treholt da tatt til venstre. Da blir det Treholt tatt rundt her, og ut her til venstre. Ja, se, Treholt! Jeg tror ikke Treholt var den farmen der, når han ble arrestert. Og da fortsetter du. Og da står da politiinspektør Tofte. Nei, politiinspektør Tofte! Du må komme her. Det som da skjedde var at Tofte stopper Treholt. Presenterer seg, sier god dag, mitt navn er politiinspektør Tofte. De er arrestert for ulovlig spionasje. Riktig, det var det som ble sagt. Det var det som ble sagt. Hva skjedde så? Så ble da kofferten til Treholt fjernet fra han. Beslaglagt, som heter. Beslaglagt, ja. Og han ble da ført videre ut tunnelen og ut en nødutgang, hvor det sto da en minibuss og ventet. Riktig. Du har gått Treholt rundt her. Og så sier du det du skal si. Stopp. Men nå har vi fremdeles dette kringvernet. Kringvernet var veldig aktivt akkurat nå. Sånn, da har vi kringvernet rundt Treholt. Ok. God dag, mitt navn er politiinspektør Tofte. De er arrestert for spionasje. Jaha. Hva sier du? Kiss ass. Kiss ass. Dritkult, det er veldig bra. Det du skjedde da, var at du tok kofferten. Smalt den opp i kinnet hans. Han gikk burnout bakover. Du gikk rett ned i bakken. Du løper ut der. Ut. Løp! Så kommer skuddet hans. Der kommer det første skuddet.
Det holdt! Og det treffer deg i kneet! Det treffer deg i kneet! Du må ned på knærne! Kom igjen nå! River opp bazookaen! Og sett en skudd! Og du går ut her sånn. Setter deg på kne. Rullescenene. Du tar rullescenene. Ta bildet av rullescenen. Da har vi rullescenen med han. Ok, stopp! Treholt! Du er jo såret da, i begge beina. Du kan ikke stå sånn. Kan vi få liv i den ene bilen der? I den ene sånn med trapp på. Kjempebra. Nå ordner politiet det for meg, sånn at vi får dette her så ekte som mulig. Og akkurat sånn som det var. Sånn ja! Kom her! Jævlig bra! Dritbra skutt! Og rull ned! Tøm magasinet! Vær så god, kjør! Veldig bra! Så, vi gjør rulle. Yes, og så dobbeltskudd. Yes, dritbra. Og så stabil av meg, for jeg er på treholdslag. Når vi hadde kommet så langt ut i skytescenen, hvor ekte kunne dette vært? Nei, det her er det tror jeg er helt uekte egentlig. Det ville aldri kunne skjedd. Det er jo egentlig bare fordi at dere aldri har opplevd det. I Amerika så er dette dagligdags. Ikke inne på en flyplass. Har du sett Die Hard 2? Nei, det har jeg faktisk ikke. Det er inne på en flyplass, og den har dere sett. Det vet jeg, og det har jeg også, og derfor så leker vi den nå. Skyt med! Skyt skikkelig med! Dritkult! Det er lite kult å skyte med! Ok, det var det. Det som skjer nå var at politiet kom til med denne bilen her. Har du sett her? På Gardermoen så har bare politiet en high ace. Det er dritkult! Det er sånn elektriker, vet du, bare at han har politiskilt på. Baka med politibilen! Få med politibilen der borte nå! Du kaster fra deg den! Løper bort her! River opp her! Kaster han ut av bilen! Lukter igjen! Stikker han med bilen! Politibilen! Og få tak i treholdet til slutt. Og det skjer etter at den bygningen der, som er ankomsthallen, eksploderer i et inferno av flammer. Hvordan var denne rekonstruksjonen her av Arne Treholds forsvinning? Se hvordan det burner nå. Hele hangaren gikk til helvete. Folkens, vi sparer ikke på virkemidlene i NRK. Over til meg selv, Alex Rosén i NRK. Ja, Dagsrevyen prøvde å skjule hva som egentlig skjedde. Men det har vi jo oppklart nå. Veldig fint i denne rekonstruksjonen. Hva synes du, Guri? Det er sterkt. Veldig mye bra skyting. Toft er min favoritt.